Da er 22.4 done, og Nordtreflygene er snart over. 22.4, den var egentlig veldig gøy, jeg likte den. Gikk helt fint med dømbelse. Det var skieren som var hard her. Pushe tempo hele veien. Etterpå, det egentlig gjorde vondt. Halsen er jo helt fucka. Jeg kommer til å ha sånn skihoste, som jeg kaller det, i flere dager, tenkte jeg. Sikkert 30 minutter, i hvert fall, siden jeg var ferdig med økta. Men jeg har bare trengt å samle meg litt, så jeg har enda ikke fått begynt på resten av økta. Nå skal jeg gjøre litt vektløfting og gymnastikk i en liten kombinasjon. Jeg skulle snakke mer om Nordtreff-ligaen og øktene i år. Jeg har egentlig vært veldig fornøyd med alle øktene. En, det var en utholdenhetsøkt. Den er jeg alltid like spent på hvert år og på alle konkurranser. Det er den økta jeg må pushe ekstra hardt på for å gjøre det bra. Jeg har vært kondisjonen som har gjort at jeg detter litt ned på resultatlistene, egentlig helt siden jeg begynner med CrossFit. Og har jobbet ganske mye med utholdenhet siste året, egentlig. Føler at den begynner å bli bedre, og det viser jo resultatene at den er på vei til å bli. Jeg mener jeg ble nummer 33, hvis jeg husker riktig. Det var en løftøkt. Den synes jeg var helt grei. Double undersa, de kunne de spart de for. De hadde ikke noe funksjon i den økta der i det hele tatt. Ja, og løftinga, den var helt fin den. Løftinga, den gikk helt greit. Jeg tok 73 kilo på alle tre løfta på andre forsøk. Første forsøk så prøvde jeg 73, og skjønte da at jeg kunne hatt på 73 fra start. Så forsøk nummer to, så gjorde jeg det, og det gikk helt greit. Ikke den beste løftedagen som jeg kjørte på, men løfta gikk, og det er jo det som teller det her. Prøvde 73-73-75 en gang, men jeg tenkte det er ikke vitsig. Og på den 22-2 så fikk jeg en 12. plass.
er det 22.3. Den kjørte jeg nå her om dagen. Det er en mixøkt. Den synes jeg egentlig var veldig kul. Det hadde mye om hvordan man deler opp og hvordan man kjenner kroppen sin. Jeg føler at jeg nailet den økta. Fordi at tidligere så hadde jeg ikke klart å ha det tempoet på så mange reps. Men nå gikk det helt fint, og jeg fikk ikke noe fatig i grepet før på siste barmhjulsløpene. Så her kunne jeg faktisk kjørt større sett og pusha hardere. Jeg delte opp setta ganske mye, og det er jo ofte det som lønner seg for å holde jevn pace. Men her kunne jeg faktisk pusha litt høyere sett. Så den er planen å prøve en gang til, litt større sett. Skal den rigge inn med... Det er 22.4, den kjørte jeg nå. Som dere ser her, har jeg en skier bak her. Og den var bare å gønne. Devil's pressa, det gikk helt greit. Brukte ikke hofta like bra som jeg kanskje burde. Fordi man kjapper seg så mye, så bruker man mye krefter i stedet for å bruke momentet. Thrusters sa, helt fint. Fokus på puste. Og så var det bare full send på skieren. Og det fikk jeg virkelig til. Hadde Nora som så skreik litt på siden av meg. Så det funket veldig bra. Veldig fornøyd med det. Fornøyd med kvalikøktene, fornøyd med gjennomføringen av alle øktene. Nå skal vi løfte litt. Så skal jeg hjem og spise. Og fortsette på bacheloroppgaven. Her er planen.